valgte djevelens røst framfor Guds røst, og vi gjorde djevelen til herre. Og der var det adskillelsen kom inn, og mennesket ble degradert, og mennesket ble overgitt til den jordiske dimensjonen. Altså den himmelske, åndelige dimensjonen ble brutt. Den guddommelige samfunnet ble brutt. Den usynlige herlighetsguden ble på en måte satt til side, adskilt. Og så ble vi overlatt til denne verden, og denne verdens Gud forblindet vårt sinn, og vi kom bare lenger og lenger bort ifra Gud. Og når de åndelige sansene så begynte å utslokkes, og den åndelige dimensjonen tørka ut, så ble vi mer og mer overgitt til den naturlige dimensjonen. Vi ble mer og mer, begynte vi å navigere og forholde oss til hva vi måtte se i det synlige. For den usynlige dimensjonen ble forblindet for oss, der hvor vi regnet med Gud, stolte på Gud og hadde åndelig kontakt og fellesskap med Gud. Den dimensjonen ble brutt ved død, adskillelse i Edens hage. Derfor begynte vi også å navigere etter de naturlige sansene våre. Mennesket ble en naturlig skapning som sa, det er lov å bruke hodet. For de hadde ikke noe annet å bruke. Og så måtte de begynne å bruke huet, og så begynte de å se på det synlige og forholde seg til den naturlige verden. Og på den måten så kom vi bort ifra Guds rike. Bort ifra Gud, som har all makt i himmel og på jord. Mennesket ble egentlig overlatt til sin egen forstand. Og så måtte vi klare oss så godt vi kunne ut ifra det. Det som er så fantastisk, er det som skjedde i korset. Når Jesus da kom ned til jorden og døde på korset, så skjedde jo det fantastiske. Det var at det skjedde så mye der. Men han betalte adskillelsen. Han sonet vår synd. Han betalte straffen vi skulle ha for vår synd. Og ved hans død, når han ropte ut det fullbrakt, så har han betalt i regningen. Og han var en her som snakket om at hans hjerte ble knust på korset. Han ropte ut, min far, hvorfor har du forlatt meg, ropte han på korset. Jeg tror han virkelig smakte adskillelsen et lite øyeblikk der. For et lite øyeblikk skjult jeg mitt åsyn for deg, står det i Bibelen. Jeg tror det var som om det mørket kom, så var det som om Gud snudde seg bort ifra Jesus. Og så tok han vår adskillelse. Han døde for oss. Fantastisk. Halleluja. Og så ropte han det fullbrakt. Halleluja. Og da rystet det inn i åndeverdenen, altså. Når han ropte ut i åndeverdenen først og fremst. Det er betalt, det er fullbrakt, det er gjort opp, sa han. Og noe av det som er så herlig, det var at han tok bort gjeldsbrevet. Han rev ned skilleveggen, og det står at vi som før var kommet langt bort, er nå kommet nær til. For du skjønner, på grunn av Jesu blod har vi frimodighet til å komme tilbake inn i samfunn med Gud igjen. Halleluja. Og her begynner moroa. Det Golgata-verket gjør at vi har mulighet til å ha åndelig kontakt med Gud på nytt igjen. Det er derfor når et menneske blir renset i Jesu blod, da er synden betalt og Gud kan komme nær til. For nå er det blodet som gjør at adskillelsen er betalt. Syndens lønn er adskillelse. Syndens lønn er døden. Og vi er evighetsvesener, derfor er vi evig adskilt. Evig fortapt uten Gud. En voldsomme saker. Men vi har fått evig liv nå. Jeg har det evige livet på innsiden. Så den som har sønnen har livet. Og du skjønner, i Golgata så er det en
gjenopprettelse av den usynlige dimensjonen med Gud igjen, som gjør at vi nå, vår utfordring da, når vi da blir frelst og kommer fra et liv hvor vi vant til å bruke huet, hvor vi vant til å forholde oss til de naturlige kreftene, og vi vant til liksom å navigere i den synlige verden, så plutselig blir vi født på ny, og så kommer vi inn i samfunn med Gud igjen, og da det sånn at da har vi ikke lenger det synlige for øyet, men det usynlige. Halleluja. Amen. Og hvis du har lyst til å inn i en spennende dimensjon med Gud, så må du høre på meg nå. Hvis du har lyst til å bli åndelig, så skal du høre på meg. For en åndelig, vet du hva det er? Det er en som setter den usynlige dimensjonen først i sitt liv. Amen. Amen. Yes. Som ikke lar den naturlige, ytre, fallende verden med all sin djevelskap være det som styrer oss. Nei, vi vandrer ikke i beskuelse. Vi vandrer ikke lenger etter hva vi ser i denne verden. Vi i denne verden, men vi ikke lenger av denne verden. Vi født på ny og tatt ut av denne verden og plassert i det usynlige sønnen Guds rike. Halleluja. Amen. Og det nå jeg roper, og nå skjønner du, innkasterne har allerede begynt å rive ned til seg. Det var et par stykker som smalt unna. Du skjønner, dette når vi kommer inn i Gud, så vil jeg si noe. Og kanskje jeg skulle sagt det litt tidligere, men jeg sier det nå. I den usynlige verden, der det fullbrakt. I det åndelige riket, der skal ingenting gjøres med. I den åndelige verden djevelen beseiret. I det himmelske riket djevelen avvæpnet. Han avvæpnet makten og myndighetene når da? I det han viste seg som seierherre over dem på korset. Nå det 2000 år siden snart Jesus døde på korset. Ok? Ok? Ja. Tror du han skal dø mer? Nei. Han ferdig død. Tror du han skal bære flere sykdommer? Han har bært våre sykdommer. Tror du han skal bære flere synder? Nei. Han har bært all verdens synd. All verdens sykdom. Og han har rivd ned skillegjerdet. Han har utslettet gjeldsbrevet og avvæpnet makten og myndighetene og knust slangens hode og ropt, det fullbrakt. Amen. Amen. Og det vi snakker om nå, det ikke nødvendigvis synlige hva skal vi si, realiteter. Men du kan ikke nekte på at det usynlige realiteter. For det har skjedd. Han har dødd. Så i det åndelige, der må vi enes om at det fullbrakt. Men det ikke sikkert at det som skjedde i det himmelske transformert inn i vår synlige hverdag. Og det derfor troen bringer oss ut av denne verden med alt dens djevelskap, og så bringer den oss inn i den usynlige verden hvor vi tror at Gud har seiret, og vi vil ikke vite av noe annet enn Kristus og ham korsfestet. Og da står det at dette det som seirer over verden, vår tro. Amen. Halleluja. Halleluja. Vel, denne verden ligger i det onde. I denne verden har vi trengsler. Men Jesus sa, vær frimodige. For jeg skal kanskje beseire verden hvis du roper høyt nok. Du vil ikke rope i det hele tatt? Nei, trenger ikke å rope, men det godt å gjøre det likevel. Ja. Jeg litt hårsår på den der, jeg skjønner det. Det ofte en sånn religiøs ånd som ute og går rundt akkurat det med å rope. Men samtidig så tror jeg ikke det at man gjør det. Men det godt. Det godt, ja. Ja, amen. Og hvis vi kjenner oss inspirert, så gjør vi det. Amen. Men det litt herlig også, det greiene her, for det først og fremst en tro
på hva Gud har gjort. Jeg sa det i et møte, og jeg skal prøve, vet ikke om det blir, men vi skal ikke tro på troen vår. Når Bibelen sier at det står jo rett ut at og dette er den seier som har seiret over verden, vår tro. Så er det ikke liksom troen i seg selv som seirer over verden, men det er hva vi tror på. Det er det som seirer over verden. Ikke troen. Troen er bare liksom en nøkkel. Men hva tror vi på? Ikke hvor mye tro har du. Men hva tror du på? Snakker ikke om at du må ha 10 tonn med tro, eller så liten tro du har. Nei, om du bare har tro som et sennepsfrø, så holder det. Det er ikke snakk om mengden av tro. Jeg må ha tro, masse tro. Jeg skal se 1, 2, 3, tro. Jeg skal pumpe opp litt tro her. Pump, liksom. Så er det ikke sånn åndelig liksom bolehus. Nei, det er ikke noe sånn der. Det er ikke noe sånn Ole-kroppen klinker til Erne i knotten. Det er ikke sånn vi holder på. Det er det som skjer når Ole-kroppen, da klinker den til Erne i knotten. Men det må være Arendalsfolk for å skjønne det. Men det er ikke noe sånn at du skal liksom pumpe opp troa og liksom prøve å få noe skjær tro, liksom. Og da tenker jeg på tro på troen. Nei, troen er ikke den i seg selv. Men Jesus, han sier, jeg har vunnet seier over verden, sier han. Han sier det rett ut, at jeg har vunnet seier over verden. Ikke sant? Altså, i verden har dere trengsler, men vær frimodige, for jeg har overvunnet verden. Tenk, Jesus har overvunnet verden. Han har vunnet seier over verden. Hva betyr det? Det betyr at denne verden ligger i det onde, og det er holdt dom over denne verden, og denne verdens fyrste er kastet ut. Og så sier noen, ja, men jeg synes ikke det er sånn for meg. Det er ikke sånn jeg har det. Jeg har masse problemer, jeg. Ja, i verden har vi trengsler. Yes. Vi er her, i denne verden. Og i denne verden kan vi få store problemer. Djevelen vil ødelegge for oss. Men så sier Jesus, han sier ikke, i verden har dere problemer. Amen. Han sier ikke, i verden har dere trengsler. Punktum. Så du får bare vende deg til det. Bare lære deg å leve med det. Noe må du jo ha. Ja, hvor står det? Det står at vi har problemer eller trengsler i denne verden, fordi denne verden ligger i det onde. Vi er fremdeles i verden, vi er jo ikke hjemme i himmelen ennå. Så vi bor side om side med Mr. Djevel. Og det gjør at vi kommer i konflikter med Mr. Devil rett som det er. Men så sier han, men vær frimodige, for jeg har overvunnet denne verden. Altså, Jesus har vunnet seier over verden. Det er ikke du og jeg som skal vinne seier over verden. Men hvem er den som seirer over verden? Uten den som tror at Jesus er Kristus. Og da er det ikke bare at du tror at han er Guds sønn, kommet fra himmelen, men du tror på alt det Jesus har gjort. Amen. Og Jesus har beseiret verden. Og når du og jeg legger troen vår ikke på vår tro, eller skal prøve å pynte på vår tro i seg selv, det blir jo som å prøve å hive dreggen ut i båten. Det. Hvis du tar en dråp og så sier, hiv ut ankeret, og så hiver du det rett opp i båten. Da hiver du ut ankeret helt feil. Du kan si troens anker. Det skal ikke liksom hives opp i båten. Du skjønner, du må få ankeret der det hører hjemme, nemlig i Golgata. I det Jesus gjorde på korset. Det er det han gjorde vi skal tro på. Amen. Så vi må legge troen vår inn i det han har sagt, og det han har gjort i Jesu navn. Og når vi legger troen vår opp på det Jesus har gjort, og det Jesus har sagt, da vinner vi seier over denne verden i Jesu Kristi navn. Halleluja. Amen. Halleluja. Og det betyr, sånn er det også i denne formiddag. Amen. Halleluja. Kanskje
Vi må enes om noen grunnleggende ting før vi skal ikke holde på alt for lenge. Bare 4 timer til. Når Jesus ropte det fullbrakt, så tenkte jeg, hva da det? Det høres så... Det er liksom... Men det er bare korta ned. For hvis Jesus virkelig skulle ropt ut alt som skjedde på korset, så hadde han holdt på lenge. For det skjedde så utrolig sterke saker på korset. Og Jesus han bare ropte, det er fullbrakt, så får dere finne ut av det selv. På en måte studere skriften og les selv i Natansdagen. Det var en predikant som sa det. Men han sa bare, det er fullbrakt, og så kan vi studere skriftene. Og i lys av skriftene så vil vi se hva han gjorde på korset. Han beseiret alt det onde. Han utslettet gjeldsbrevet til hele verden. Han triumferte over makten og myndighetene. Han avvæpnet dem, og han stilte dem åpenlyst til Gud. Det er noe du må se. Du må se at djevlene er beseiret. Og hvordan ser du det da? Når ikke du kan se det med det fornuftige, med det synlige, med det ytre. Nei, for det er ikke sikkert du ser seier i ditt liv i den synlige verden. Nei, men nettopp derfor har vi ikke det synlige for øyet, men det usynlige.